Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Halloween nærmer seg. Det er enda kortere tid igjen til Halloween. Og jeg har vært av gårde i dag. Jeg var av gårde med en kamerat av meg og fritidskontakten hans. Jeg har fått kjøpt mer Halloween-effekter. Jeg har noen fra før, men nå har jeg da fått kjøpt, så jeg har mer. Og jeg har da kjøpt denne her. Ja. Og jeg har kjøpt denne her. Kan jeg ha lys i her sånn. Og jeg har kjøpt denne her, kan ha lys nede der, og så har jeg kjøpt denne her. Denne her, det er ikke, egentlig, det har ikke noe med halloweener, det er bare det at, tror jeg da, eller nei, for at det er ikke halloween-lys, men det er det at jeg kan ikke ha t-lys i denne her, Da må jeg ha sånne, sånn som disse her. Og da er det greit å finne, og da var det greit å finne matchene da, som jeg matcher denne her, ja. Men i denne her, kan jeg ha T-lys da, men det kommer jeg ikke til å ha, større lys da, som er sånn, ja, sånn halloween-lys, ja. Ja, og så har jeg jo, ikke i dag, men tidligere så har jeg kjøpt et gresskar, ja. Så da blir det blir halloweenfeiring i leiligheten min. Jeg er klar for halloween. Eller klar til halloween, eller klar for halloween. Halloweenfeiring blir i leiligheten min. Jeg er klar. Gjerne kommenter i kommentarfeltet under denne videoen hvis du eller dere som ser denne videoen er opptatt av halloween, eller ikke er opptatt av halloween, eller ja. Et eller annet da, ja. Hvis det er en eller flere av dere som ser denne videoen, som har lyst til å la meg vite hva du eller dere syns om Halloween, uansett generelt, så vil jeg gjerne vite i kommentarfeltet under denne videoen. Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.